var på. Det var mange fine turer. Kaldt var det, men å hente Rudolfen i flokken, det var veldig greit. Da skal jeg fortelle at før jeg kom til kjøreregnflokken, det var jo ca. 150 kjørerein som bygda hadde den gangen. Så hørte jeg en som joiket så fint. Og når jeg kom frem til flokken, så fikk jeg se hvem som joiket så fint. Hun var ikke så stor, hun hadde svart hår og svart flott flette. Det var Anne Ballojärvi. Det var hun som var og hentet rein til Ballojärvi. Så hun traff jeg ofte når jeg var og hentet rein. Det var et fint møte med Anne. Dette utviklet seg, så ble jeg jo bedre og bedre kjent med Inge Marie. Og vel, både Inge Marie og meg, var vel friluftsmennesker, så jeg sier, Inge Marie, kan ikke du være med meg? Så kjører vi med rein til fjellstua. Til Galanito. Vi kan kjøre til Sottefjell nå. Jo, hun var nå litt i tvil. Hun skulle bli med til Galanito. Men da må jeg hente rein. Og jeg var inne i forretningen og snakket med henne. Hun stod i forretningen, så sier jeg at ja, nå får nå gå. Og så kom Heika, far til Inge Marie. Og han hørte at jeg skulle gå og hente rein til datteren hans. Da flirte han. Det hadde han ikke noe tro på at den dansen der skulle hente rein til hans datter. Vel. Jeg hadde fått beskjed av Inge Marie hvordan rein så ut. Det var en mørk norpo, det vil si uten horn, så det var ikke så lett da. Da må du være litt mer forsiktig. Så det var to. Men det var to rein som passet med den beskrivelsen. Og den ene fikk jeg fast med en gang. Nei, jeg fant ut at det ikke er den her. For Inge Marie sier at når du har fått den fast, så er han helt snill og pen. Da står han som et lys. Men denne her, det ene jeg hadde fanget, den hoppet opp og ned. Jeg slapp han igjen. Og så fikk jeg fatt i den andre. Jeg fikk han etter en bakfot. Jeg husker så godt jeg lurte på, i himmelens navn gjør jeg nå. Lass hun sa seg den ene bakfoten. Men jeg halte han inn, og det gikk fint. Reinen var så kjekk at han stod som et lys. Og kom tilbake igjen til Negården, stolt som bare det, med Rudolf foran sleden, og Inge Marie sin rein mint fast i sleden. Så dro vi på tur til Galanito. Jeg vet ikke om jeg kan vel ikke fortelle detaljer og de festene. Nei, det er opp til deg. Hva? Det er helt opp til deg. Ja, vi kom opp, og du vet, det er jo fjellstua oppe i Antarsen, var jo der man bodde. Så der var det full fest når vi kom. Inge Marie hadde fått med seg en anstand. Det var og det ble litt mye fest. Jeg husker jeg stod og varmet meg, for det var jo så kaldt. Vi stod og varmet meg ved ovnen, og så kom dobbeltrenseflasken på omgang. Du vet, det var bare blåkork. Jeg tenkte det var ikke så mye igjen på han, så jeg får vel ta en god slurk. Denne her kommer jo aldri til meg igjen. Så jeg tok en god slurk, og stod og holdt rundt denne her ovnen, for det var så himmelens kaldt. Jeg skal ikke nevne hvem som var på fest der, men det var noe folk som jeg
siden ble gode venner med. Og om morgenen så hadde vi mistet kjørereinen. Men da hadde vi en god mann som bodde i Galanito. Nå husker jeg ikke navnet helt. Han var så sprek som en jojo. Han drog og hentet kjørereinen vår. De andre på festen, de bodde jo bare rundt på Galanito. Det var den gangen det bodde folk på Galanito. Så Inger Marie og meg, vi begynte å kjøre på tur om helgene. Når jeg hadde hentet rein, så kjørte vi til Solovåg. Nei, ikke Solovåg. Vi kjørte til Madame Bongo. Der var vi flere ganger på tur. Og hadde det veldig koselig. Inger Marie likte bestandig å være ute og likte å kjøre med rein. Og flink var hun også til det. Så året etterpå så holdt jeg på å slå skinn opp på brakkeveggen. Og jeg spurte hva dere skal med det. Jo, de skulle til Casavandu med skinn. Skinn og horn. Far skal av gårde. Ja, sier jeg, da blir jo jeg med. Ja, det var helt greit. Jeg kunne få lov å være med, jeg. Så vi startet her med 30 kjørerein. Vi hadde hjelp av han på Galanito. Og kjørte med 30 kjørerein med sleder fulle av horn og skinn. Da kjørte vi til Galanito. Vi kjørte over grensen ved Sirasaiva. Der var det åpent sånn i grensen. Og så kjørte vi ned til et mindre sted i Finland. Der skulle vi overnatte. Det var flott vær. Det var 30 kuldegrader, og det var himmelen var full av stjerner. Det var så flott. Og så skulle vi inn i dette her huset som stod der. Dette fraflyttet sted. Cirka, ja, antagelig 5-6 mil fra Casavandu. Og bort i en seng inni der, det var jo mørkt, det var jo ikke noe lys. Vi så noe. Lå det en finne og sov. Og vi... Nei, jeg hadde ikke lyst. Jeg syntes det stod så skittent og fælt ute. Jeg sa til Inger Marie, jeg sover i sleden. Nei, du kan ikke sove i sleden. Det er jo 30 kuldegrader og vel, så det... Ja, jeg må ut. Jeg la meg nå på gulvet sammen med de andre. Og om morgenen, når vi våknet og skulle ut og se, så var alle kjørereinene vekk. Ja. Da får vi bare gå og lete. Vi delte oss opp i sånn. Noen går den veien, og noen går den veien. Jeg skulle gå med han der Finnen. Han var liten, og bare skinn og bein. Og jeg tenkte, herregud, skal jeg gå med han? Jeg skal stå og vente på han der hele tida. Og han sparket på seg skalleskine sine og forsvant som en Sputnik. Det er så vidt jeg greide å følge med han. Han var skinn og bein, men det var bare skinn og muskler. Så vi fant nå de der rein og fikk samlet flokken igjen. Og så kjørte vi til Casavandu videre. Til Casavandu. Stoppet på elva, fordi at tolderne skulle ned og se hva vi hadde på sleden. Det var sånn. Jeg bodde på Grapes hotell, og Inger Marie og de bodde hos noen de kjente.
Du vet, Heika, han kjente jo alle, holdt jeg på å si. Både på finsk og svensk side. Så han drakk kaffe først på finsk side, og så drakk han kaffe på svensk side, og tiden gikk, og det begynte å bli vår. Så mistet vi rein der også, men da kom de finske flyttsamer, de hentet rein til oss. Så startet vi tilbake igjen til Kautokeino. Sleden hadde vi båt med oss, masse brukte møbler. Fyrstikker hadde vi med oss. Det skal vi komme tilbake til. Og nå var det bare far til Inge-Marie, og så var det Inge-Marie og meg. Men det gikk jo greit, det. Vi måtte stoppe opp på fjellet, for det var så dårlig føre, og vente til natten for å kjøre videre. Men det var jo vår, det var lyst og pent, men sneen holdt ikke når regn skulle gå. Så vi fant en plass hvor det var en sånn åpen flekk, og så fyrte vi bål og hvilte oss. Så startet vi vel i 10-tiden videre. Over fjellet, ned til Galanito, forbi Salanjavre, Galanito og ned elva. Og der begynte jo problemene. For elva hadde jo begynt å gå opp. Og vi kom en plass og ville ikke kjøre rein som gikk først, gå over. Jeg tror det var Inge-Marie som kjørte først, ja. For det at det var overvann på isen, slik at vannet rente i en laga som en strøm over isen. For rein ville ikke gå. Ja, ja. Jeg måtte berette opp buksene og ta av med skallene. Jeg sa til Inge-Marie, kom igjen med reinen. Jeg går først, så kommer reinen etterpå. Og det stemte jo. Jeg vasset isvannet opp igjen på andre siden, og reinen ble med meg. Og da var det gjort. Da gikk reinen over. Inge-Marie stod klar med å tørke meg og sånn. Men vi var jo unge og sprek, så det var jo ikke så farlig å bli våt på beina. Og vi fortsatte nedover. Og så fant far til Inge-Marie ut at nei, han skulle bytte rundt rein. Fordi at den ene reinen hang sånn. Så mistet vi en rein i elva. Reinen gikk igjennom, men sleden sto. Og jeg sa bare til Inge-Marie, gudskjelov og takk at det ikke var vi som mistet, det var far som mistet han selv. Men vi fikk nå reinen opp igjen og fortsatte. Far til Inge-Marie var jo ganske sterk kar, så han fikk lasso i hornet på han og drog reinen opp av vannet. Det var litt av en opplevelse det også. Vi kom tilbake igjen til Kautokeino med båt. Det var Tjallemi som dro båten. Tjallemi. Det var bestandig litt, hvis det var litt spesielle rein, så var det et navn på han. Tjallemi, for han var så sort rundt øynene. Og kjøkkensvarten. Men alt gikk greit. Vi kom frem. Stasjonssjefen min, løytnant Ingebrigtsen, var jo en koselig kar. Så han hadde tenkt at skulle begynne å sende fly etter meg. Nei, jeg sier det at det er noe sånn når vi drar på Finnmarksvidda, så er det ikke sånn at du kan liksom si at jeg er der klokken 16, og så er jeg der klokken 22. Da er det naturen som avgjør hvor du er henne. Og han forstod det.